Det er tid for å slutte å tenke og tro at alle muslimer er farlige. Men minst like viktig er det å slutte å tenke og tro at islamismen, med ideer om et størst mulig kalifat, helst verdensomspennende, er forbeholdt en liten gruppe galninger. Kombinasjon av overdrivelser på den ene siden og fornekting og bortforklaringer på den andre siden er en velkjent formel for å understøtte en økende polarisering. Det må også bli slutt på å tro at fattigdom er hovedårsaken til radikalisering. I alle fall ikke til å utklekke frontfigurer for salg av totalitære budskap. Frontfigurene er ofte velutdannede og ressurssterke, og naturligvis lidenskapelig fanatiske. Så bruker naturligvis frontfigurene fattigdom som et argument der USA og Vesten selvsagt har all skyld for manglende utvikling i muslimske land de siste 500 årene. Naturligvis mest de siste 100 årene, og aller mest etter Første verdenskrig. Så har vi korstogene, som det holdes liv i, og som den usedvanlig sosialt dumme Bush bidro til å gjennomvåke. Og vi har Saladin, som tydeligvis var så uten plett og lute at vi feirer ham årlig. Det er mange som antagelig har glemt å gå, ikke til Specsavers, men til virkelighetens verden.